The Globe er litt av en scene å stå på. Her har skuespillerne over 400 års historie i ryggen og et høyst nærværende publikum. Åh, de var så nervøse. Det er klart det, fordi falløyden er jo enorm. Den engelske tradisjonen og mange andre steder i Europa også for så vidt, den baserer seg på at publikum helt ærlig gir tilbakemelding. Og særlig i The Globe så er det en tradisjon for at publikum sier ifra og kommenterer handlingen gjerne med boo, no, og ler og sånn. Men da de gikk av scenen og dette her var overstått, så da var det 6 letta skuespillere backstage. Vi fikk se et skuespillerteam og et regikonsept som funket og som fikk publikum på The Globe til å gi seg ende over i latter og applaus. Så det var helt sånn tullete magisk for oss. Det var en helt spesiell opplevelse, og jeg tror det gir våre skuespillere og musikere også en veldig fin selvtillit til de skal stå på scenen i oktober. Det er litt vanskelig å beskrive for folk hva vi egentlig har mellom hendene her, føler jeg da. Men det å stå på scenen i The Globe henger høyt, så da er det kanskje litt lettere for folk å forstå at det er stort. Ja, det er ikke hvem som helst som slipper til der, og da blir vi jo ikke mindre lykkelig når vi snakker med kunstnerisk ansvarlig eller artistic director der borte som er veldig interessert at vi kommer igjen med hele forestillingen. Og da er det bare å få med seg kulturministeren, sier jeg, altså, fordi det er rett og slett stort for oss. Og selvfølgelig, det er jo ikke naturlig kanskje for alle her i Haugesund å bli med over til London, men det forteller hele Norge at det vi holder på med er interessant, og at det er fint for kunstnere å komme til Haugesund og bo her og vise seg frem fra denne arenaen, og det er viktig for oss som teater og viktig for hele byen.